Stavanger, the most beautiful city in the Stavanger starter med regn i morgentimene, men det skal slutte i løpet av dagen, og i morgen så skal det faktisk være sol. Men det er ikke en situasjon som kommer til å vare lenge, for allerede på fredag er regnet tilbake igjen, så det gode gamle Stavanger-været, det gir seg nå ikke da. Så de som måtte være redde for å ikke få oppleve det da, hvem også måtte være så gallende, det vet ikke jeg. Nei, det er trist med alt det dårlige været i Stavanger. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Så får vi håpe at det slår til at det blir sol. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du er ikke lov, vet du ikke det?